Hei, jeg heter da Marie, går i andre klasse. Hei, hei, jeg heter Lars Christian, går i tredje klasse. Jeg heter Kristina, jeg går også i tredje klasse. Jeg heter Maiken, jeg går i andre klasse. Ok! Første spørsmål. Hvor mange ganger har du røyket hasj? Jeg har ikke røyket hasj, aldri. Aldri engang holdt. Jo, nei, det har jeg ikke. Larsa, ville du pult Kristina hvis du var single og fikk muligheten? Jeg tror faktisk ikke det. Nei. Faen, så er det ikke den drømmen. Kristina, hvor mange har du hatt sex med? Ingen kommentar. Nei, jeg kødder ikke det. Vet du hva? Det er det noen ting å si på. Vi har ikke skrevet under her at vi skal være helt ærlige. Nei, faktisk ikke. Det har vi ikke. Men Maria, det er roende temperamentet. Kristina, hvor mange par sko har du? Ingen kommentar. Nevn navn på de to siste hookups, og hvor gammel er det? Jeg pleier ikke å sjekke opp så veldig mange jenter. Jeg blir alltid sjekket opp. Ja, og så er det fra he-he. Hvem har størst pupper av Maiken og Marie? Dere må måle. Okay. Oi, oi, oi! Dette er gøy! Jeg tror det var faktisk Maria. Ja, det er Maria. Yes! Hvem er din favorittgruppe, sjef? Ja, selvfølgelig. Håkon. Rærlighet, sjef. Ja, Håkon, selvfølgelig. Hvem er det der, Søreide? Sjøsjanse. Hva faen? Masse. Hvem beiset du sist? Ingen kommentar. Jeg er litt opptatt. Hvorfor har folk interesse av å vite hvem man hadde sex med sist? Det er bare totalt uinteressant. Nei, det er ganske lett. Jeg har faktisk noen. Oi. Over gjennomsnittet. Larsa 95, Larsa, hvorfor er du så digg? Fortell litt om hva du gjør for å se bra ut. Gi litt tips til andre gutter. Godt tips er vær renslig. Kristina, hvor lang er den? Hvor lang er den? Du, den er 2 meter. Hvorfor er ikke premieren på en lørdag? Fordi lørdager er teit. Kristina, er du jomfru? Nei. Larsa, er du jomfru? Nei. Maiken, er du jomfru? Ja. Maria, er du jomfru? Ja. Nei! Kristina. Jeg var på skolen. Ja. Hvor var du? Hvor var du? 3. etasje. Hvem var du med? Ja. Ja. Oi! Hallo? Jeg ringte Grevet til. Henrik, hold kjeft! Ok, Maiken. Topp 3 diggeste Bakka Boys. Du har allerede sagt at Tine Strand er en kjekkest aktør. Da har du Islam. Og så Julian. Julian. Og... Ridningen, bra! Ridningen, ja. Håkon Ridningen. Ridningen. Booket opp med på Handels sin Raidfest. Og hvor gammel? Det har vært ingen booking igjen. Nå husker jeg det! Faktisk, det er ganske morsomt egentlig. Nå husker jeg min siste hookups. De var 95. Begge to. Jeg husker... Jeg tror han ene heter Hestnes til etternavn, men jeg husker ikke hva han heter for nå. Hei, Hestnes. Okay. Det var koselig. Hvilke hudprodukter bruker du? Jeg bruker ikke hudprodukter. Fordi at hvis man ikke tar krem på huden, så trenger den heller ikke fuktighet. Kristina, er beis ekkelt? Nei, det er fryktelig naturlig. Det kan være litt ekkelt hvis man gjør det slike steder som Larsa gjør, men hvis du holder deg til mer naturlige steder, for eksempel skogen, da er det kjempekoselig. Om du har hytte, beiser du veggene? Ja. Beiser også taket. Marie eller Maiken? Lars Kristian. Marie eller Maiken? Ja, jeg vet ikke. Altså, jeg er ikke så veldig glad i sånn vestkantstar, så da tror jeg det blir Maiken. Yes!